Ja, velkommen til en ny video med oss. I dag så holder vi på å sette opp bremskaliperen bak til den Ford E-350 som noen videoer lenger ned som dere kan se. Den har vi gjort ganske mye med, så når vi var ferdig med den så satt vi bremsene som dere hører bør. Den satt godt, det har vært tid for å gjøre dette ganske lenge. Vi har tatt ut gammelstemplene og vi har rengjort dem dugelig. Så de var veldig, veldig mye røstflak og forskjellig sånn på herren, så de har vært rengjort sånn at det ser litt likere ut og litt mye drit. Ja. Det gamle stempelen som sto, den var sprukket alle fire, så det var kanskje ikke så rart at bremsene sto. De var jo sprukket her, gammeldagsflata til klossene egentlig. Ja, på herren så det jo da keramisk stempel. Jeg tror det er keramikk, ja. Du kan, hvis du ser på dem, så ser det ut som bakker litt. Ja. Men det skjer når vi så det, dem som var sprukket, så så du det at det så ut som noe sånn keramisk legering på noe slags materiale. De reklamer jo noe fælt med at det er keramikk, jeg føler. De gjør det, så da det sikkert det. Jeg må jo si det, og innrømme det, at jeg har aldri vært borti keramiske... Nei, stempel før da, så vi hadde jo noen aha-opplevelser her i forbindelse med montering av den vi allerede har gjort jobben på da, for vi måtte jo nesten prøve litt før vi skulle. Ja, vi har nå sett ihop den ene inn, så da tenkte vi skulle ta med dere på den andre inn. Ja. Så da får vi se hvordan det går. Det kan jo både bli det ene og det andre. Det var ganske eventfull, så. Ja, det var litt forskjellig. Men da starter vi egentlig med denne firkantige O-ringa, for at det langt ifra en O. Ja, det en firkantet profil på den ringen, ja. Kan man si da. Og den, det jo det som stempelringen, altså den som tette da, mellom sylinderen og stempelet. Og det er greit, vi har på bare litt rande gris, bare sånn så at det litt fukt på overflatene. Så det noen smøring der som ikke går tørt, akkurat under installasjon. Og, veldig lite. Ja, det bare så at det en film på. Den skal være glatt, egentlig. Ja, rett og slett. Og den ringen, den installeres jo da i et spor nedi sylinderen her. Så den settes da nedi først, og da... Må man jo prøve å gjøre så at dere ser da, men dere ser jo ikke det her detaljert uansett. Men den her skal liksom nedi først, nedi det sporet. Og da er det jo mer å prøve å få den, så at den ikke er brettet inn her da. For det går an å vri den her hvis man gjør litt sånn. Hvis man ikke tar seg, jeg må snu den mot meg for å få til å sette inn. Jeg hadde tenkt at jeg skulle prøve å få til uten, men... Det er litt sånn fekling da, så... Det er viktig at den gjør en jeb i rett. Ja, og det sporet jeg har satt den gjør i, det har vi satt vi passet på, at det er 100% rent for både røst og skit og sånn, og det er vasket ordentlig i bremsrens, og det skal være helt greit. For hvis det er noe skit i mellom ringen og det sporet som den skal ligge i, så kan det bli veldig trångt, og da blir det enda tyngre å presse inn stemplene. Vi kan jo nevne det at herren trengte ikke gjøre det på, for herren så strøken ut nedi. Ja, det kan vi jo også si av det her keramiske stemplene, fører jo til at det blir ikke den samme galvaniske reaksjonen mellom sylindrene og stemplene som det da normalt sett blir med stålstempel. Ja. Så vi skjønner ideen bak det. Og det kan jo hende, ja, at det er et lite sår, at det har gjort en liten kant, eller at man har stålstempel, som er samme prinsippet egentlig, så kan jeg hente ut og hone opp dem, og da bruker vi bare en sånn liten hone. Ja, det var det toarmet hone bare, eller det der? Ja, her er toarmet hone. Så bare går lett over med det. Bruk god smøring når man bruker. Vi passet også på å sjekke at om denne firkantringen, altså den runde ringen der med firkantet profil, da, at den ikke var for eksempel trapesformet. For hvis den det, så må man jo finne ut hvordan vei skal den der ligge i. Det er jo en ting som er viktig å komme på. De vi tok ut, de gamle ringene, de var jo brukt, og de har jo stått der i mange år.
De har en viss slitage på den kanten som nærast trykket, om du vil. Og det fører jo til at den blir litt sånn trapesformet fra siden da. Men de var helt firkantet av den nye ringene, og det der det prøver da å passe på at det ligger helt ut i sporet, så at det ikke noen plass der det nyp mot stempelet da. Så da de installert her, inni den. Det sporet. Da bruker jeg litt grann gris på den støvhetta som skal være oppå, for at den skal være både at den skal ha litt smøring for at den er gummi, og det varer noe lengst mulig da med litt gris. Ja, faktisk. Eller noe feit da. Det beskytter jo mot mye. Ja, og så i tillegg så er den ganske stram over stemplene, så all smøring er god smøring. Ja, i det her tilfellet var den ekstremt stram rundt den ringen, den utsparingen i stemplet som den skal ligge i da. Den var ekstremt stram, og så vi måtte være to for å få til å brette. Det rundt egentlig, ja. For det sklir jo litt, og det klart når vi har på smøring så vil det jo skli litt lettere også, så det blir jo, men vi smører heller i stedet for å ikke gjøre det. Ja, det er litt så greit. Og så fant vi ut det at vanlig sånn VD40 eller noe sånt, hvis man har det på stemplene, det bruker bestandig å gjøre da, uansett om det står det eller om det er keramisk, så hjelper det jo på innføringen av stempelet. Mm-hmm. Så da tar vi og prøver da å smøre opp dette her litt rande med litt sånn spray. Så, for da er det liksom et tynt lag med litt smøring der. Og så får du spraya litt. Ja, det er det. Hvis ikke jeg får spraya, ja, i hvert fall en gang om dagen, eller ja, det er viktig. Noe, og da blir jeg rar. Da blir den sur og seg. Så da satt, ja det er. Jeg blir sur, sær, det kan jeg gjøre folk sur, sær. Sær den hele tiden, ja. Men blir sær her. Det vil ingen. Og da, når du setter i stempelet her sånn, så ser du det veldig viktig, og så får det beint oppå den ringen. Du får litt hjelp da på det keramiske stempelet, for det er med avrunga her. Det er de ofte på stålstempel, men jeg synes de var veldig avrundet her. Ja, og det er sikkert en grunn til det også. Så da prøver jeg å vigge det litt at og fram, og liksom få smettet den innom ringen der da. Og få den startet. Få den til å liksom bygge på. Og så må man sjekke at det liksom står sånn cirka bent nedi der. Og når man ser det, at det liksom er nesten så godt som 100%. Ja. Det er vanskelig å få det 100%, det ser jeg den veien. Det er veldig vanskelig å få det 100% med en gang. Så derfor så får vi hjelp av et verktøy her. Ja, her kan du kjøpe på Biltema eller lignende. Det er noe bare et verktøy som er laget kun for å dytte inn stemplene egentlig i kameraen. Ja. Og da er det jo det en naturlig sak å bruke her når det er så. Ja, her passer vi på det at det blir helt bent. Den her ligger oppunder her, og så fører du bare inn den sånn. Prøver å sette den bent over stempelet, og så i tilfellet her, for den her kan jo brukes til flere forskjellige typer stempel og kalipra. Det er jo noen kalipra som du skal gjenge inn. Ja. Hvis det er handbrekk for eksempel på en kaliper bak. Det er sånne tapper på den foten der som da drar med seg stempelet. Da snurrer du på den. Ja. Vi vil ikke snurre på den, for da gnisser den imot stempelet. Mm-hmm. Så vi tar og snurrer på hengen i stedet. Ja. Da skal du snurre etter hvert. Det er lurt. Det er lurt, ja. Nå merker jeg her at stempelet står veldig bent og fint, så da prøver jeg litt sånn forsiktig. Prøver å holde igjen den her sånn at den står i ro. Den begynner å gå på pakninga. Det kjenner man jo litt etter om det blir mye motstand eller ikke da. Så nå tror jeg at det har kommet forbi. Så da er det greit å ta under oss og bare se at det ser bent ut. Det synes jeg egentlig det gjør altså. Og fra siden så ser det også relativt bra ut. Det er litt sånn synsbedrag og sånn, for den klaven er jo formet litt sånn bua, ikke sant? Og det er ikke bare å se, men det er sånn cirka 90 grader. Nå ser jeg om den virkelig har skledd litt i siden eller noe sånt. Ja, for da er det viktig å stoppe og prøve å ta ut stempelet litt igjen, for at man ikke skal
da ødelegge den gummiringen, for den kan jo bli kjørvet imellom da. Og det er jo det vi prøver å unngå med å, da bruke litt tid på å få det inn. Skal jeg ta og så presse det her nesten helt ned? Ja. Vi ser, jeg skal litt litt inn her. Sånn cirka, er det så mørkt nede her også? Ja, det var alvor, så. Bruke litt lys. Det er det cirka. Ja. Det er greit å kjøre stempelet ned da. Ja. Det er så mye at dere får se det litt. Ja. Hvis det skjer her nå, så kjører jeg sånn at den nedkanten matcher opp med nedkanten nede i sylinderen her. Ja. Den kanten som denne ringen her passer inn på støvhetta. Ja. Den kanten flukter da med anlegget nede i sylinderen. Nå skal vi gjenta prosessen med. Nå er det han som sprayer, og jeg kjenner at det blir litt sånn. Jeg får gjøre det, jeg skulle teste den litt nå. Ja, nei, det, men ok, ja. Ja, det rødde jeg kvelden for han. Kun for det gjort det, men du satt boksen tilbake, og det er et godt plaster på såret. Ja. Det er liksom da. Så du får lov til å presse inn, eller det er du som har hele fingret, for at jeg har vært jo brøtt i litt rann som jeg ikke skulle ha gjort. Og du har svengt med unkelklippet her også, kanskje? Ja, det var litt forskjellig der. Forskjellig runda, ja. HMS-en har jeg sett. Og det er jo bra. Det er bra. Så HMS-en er det. Ja, det har vært bra da. Og jeg merker at den glir liksom inn på pakningen, og jeg kjenner at jeg får en sånn et sånt svar, altså at jeg kjenner at han liksom kommer forbi kanten på gummiringen. Det gjorde jeg i stedet når jeg gjorde det der, at han bunner på liksom i den kanten. Og når jeg kjenner det, da blir det veldig trångt, for at den ringen den ligger og presser utover like mye som den presser mot stempelet. Så det blir trangere da ute i mellom der, og da blir jeg trøtt å få den ned. Jeg opplever det her som mye trøvere enn det jeg er vant til. Ja. Og derfor så, det er det som er så greit med å gjøre en før vi skal vise dere, for at det blir så mye mindre ekstra. Synes det er det meningen også? Ja, for det, man blir sett an der og bare lurer på om det, hva man liksom. Det ser greit ut. Ja. Det er bestandig greit med å være to stykker. Ja. Det er liksom det som skjer bent ut fra ene vinkel, kan se helt merkelig ut fra en annen vinkel. Så merker jeg det fort da når jeg kjører her inne på her inne og ben. Ja. Merker jeg jo hvordan den treffer på stempelet, og har kraft veldig jamt og jamt på stempelet. Litt vanskelig å få til å vise dere. Jeg skal ta så prøv, så vi får se. Nå ser vi hvordan det går ned, og her er det veldig lite motstand. Ja. Merker man at det er stor motstand, så kan vi ha lurt å stoppe opp litt igjen. Et godt tips også, for første gangen man skal gjøre det her, er at pakningssettene her, de koster så å si ingenting. De er veldig billige. Kjøp et ekstra sett, så du har et på luringa, hvis det går gærlig. Stemt, de var litt så dyr dem heller. Nei, de var kostet ingenting dem heller, så det er farlig å ha et ekstra etter det er redder. For det er greit å ha det liggende i bakhånda, sånn at man får... Hvorfor er det hele så langt? Nei. Nå ja, det går seg en tur, ja. Ja, det var akkurat... Vestiet vil jo da klatre seg litt bortover, for det er jo ikke... Som sagt, det er ikke mye motstand her, og... Det har vært veldig mye motstand, så da vil jeg klatre litt mye bortover. Da er begge stemplene hjem der de skal være, og vi er klare for å installere støvhetta. Ja, det er mye enklere da når stemplene er litt opp på topp. Ja. Det er også en fordel å sjekke at de glir greit. Ja, opp og frem stemplene, det er lurt.
Men da er det greit, ja. Da kan du godt bruke bare trøkkluft, surre litt tepe rundt pistolen, og så få den til å passe inn der vanlige volten står. Det er det vi har gjort her da, vi har surret vanlig isolasjonstep rundt tuppen her. Ja, siden ja, vi har rassert den som hadde noen fancy gummitupp. Ja, for da måtte den bare gjøre her. Det har vært det sånn. Det funker like godt. Så når du kjører trøkkluft bare her da, så blir det jo fullt trøkk på det stemplene der, og den vil jo ferra opp. Det da er veldig viktig, det å legge noe imellom som tjukt nok, så du er sikker på at stempelet ikke popper ut ifra den pakningen nede der igjen. Ja. Så i tilfellet her så passer det veldig fint med en 2-tom-4 bit. Den gjorde den i hvert fall det tidligere i dag. Ja, vi satser på at det gjør det nå. Ja, da, ja. Vi må lenger ut her, når vi skal gjøre det frem og funne vinkelen inn. Da er du klar, eller? Da er jeg klar. Passe på å ikke ha noen fingre imellom, for det blir ganske smertefullt. Ja. Der kom den klasken opp. Det ene kom opp. Ja. Vi bare kjører litt mer. Det er vanskelig å få bruke av det her. Har vi hatt en gjerne med 50? Slipper trykket da, så bør jo denne her bli helt løs med en gang. Hvis det ikke blir det, så er det et av stemplene som knip, eller kanskje ja. Begge to. Da må man jo se litt på koffer, prøve å finne ut det. Nå var det ene stemplet litt tregere, det opplevde vi på andre kaliper nå. Men når vi hadde kjørt dem et par turer, så ble de jamme og fin. Ja. Det har litt grann med at det er veldig vanskelig å holde helt tett bakpå, så det vil jo svike litt luft. Den her er jo ikke helt plan, den her tepen her. Nei, det... Og det å holde av, og sånn blir veldig sånn rart. Og av og til så må jeg vinke det litt, sånn, og da favoriserer jeg jo det ene stempelet. Det skal normalt sett være noe samme trøkking her, men det svik sånn for de her også, at det blir veldig mestvisende, så det blir litt annet med ja. Ja. Skal vi stenge av planning på det? Jeg tror det at denne gir en god kveld. Vi har en gassoven. Som... ja, den er sikkert tom eller hva det var. Det var vel noe. Men det er ikke at vi ikke sviker gassen av planning. Ja, det sviker noe gass her. Ja, det er et spørsmål. Da er det å prøve å kle på denne her da. Den er jo veldig trang. Så... Jeg lurer på om vi skal prøve å få på den ene inn, sånn at dere får sånn. Men ja. Vi må få den til å begynne på. Da var det jo veldig handy et lite hål her da, så skal jeg gjøre sånn, og så får du... Vi ser da. Det er ikke som at vi er på tur der altså. Der har vi den på plass, ja. Men det er den er sånn sett vanlig. Ja, da, det er den som ikke har kommet ordentlig over kanten, ja. Sånn tror jeg. Så det blir vel greit etterkort. Ja. Nei, det er sånn at de er jo formet som en slags sånn trekspill, og du vil jo gjerne at de skal ligge så jamt og fint som... Det er igjen å kjøre stemplene litt forsiktig opp og ned, og så se at de blir med rett da. Helt klart. Så skal jeg prøve å gjøre dere her imot kamera, så de får se hva vi gjør. Da bare vipper vi den over kanten så, og så trekker vi da ned selve hetta etterpå. Den sitter vi ned og kanten ja. Gjør når vi har fått stemplene ned. Ja, for ellers så kan jeg akkumulere seg luft inni dem. Og da får du ikke dem helt ihop. Så da skal vi sveve ned den der igjen. Det har dere sett at vi har gjort før, så jeg tenker at det bare prøver å få... Ja. Skal du justere den her, så trykker vi langt ned hver gang nå. Ja, men det er sånn det. Yeah. Det er kanskje ikke så mye underholdning i denne videoen her, men det kan være en del... Det kan jo være noen småter i det går an å lære seg. Hvis man aldri har holdt på med det her før, så er det jo greit å i hvert fall ha sjekket om det, ja. Da, ikke kjøre stempelet helt ned.
For at du skal ha på denne ringen, så dette vil være en sånn liten kant her. Så skal vi rote det lenge litt utover igjen. Ja, det litt sånn aha-opplevelse. Det var vanskelig å unngå, for verktøyet her er jo delt i flere deler, så... Men det fungerer bemerkelsesverdig bra, det et veldig verktøy, ikke minst. Ja, det koster veldig lite, men herregud, hva hjelper det blir i forhold til å stå der med tang og et sånt ting. Da er det en stor sjanse for at det blir kjekt, og at det kiler seg. Eller at det er i verste fall at du faktisk knuser et stempel. Ja, og ødelegg noe å dele i det store og det hele. Denne her er jo keramikk, så den tåler jo fint lite da, til sånn skjevbelastning da. Så... Da jo da stemplene nedi. Med det her støvhettene. De har jo da en kant i rundt her som passer perfekt nedi kaliperen da. Og det er jo bare å få presset dem hjem så fint som mulig, så vi begynner med fingrene og bare den kransen i rundt her, så trykker vi det bare ned så godt det går. Den er bare stram. Den står ikke med noe spesielt trykk eller noe sånt, så du trenger ikke, ja. Noe spesielt verktøy for å få det på plass. Trykker bare den kransen ordentlig nedpå, liksom. Det skal være nok normalt sett. Der igjen da, så er det viktig at man har rengjort ned i den kanten jeg har før i. For at det sitter, så vil den jo være et mareritt å få på plass. Så der igjen så er det her for rengjort det du holder på med. Det er viktig, uansett hva du holder på med. Og spesielt på bremser, sånn så vil du at ting skal være i orden. Ja. For det er bremser. Altså, vi kan gjøre mye rart med en bil. Og vi kan synes det artig med både det ene og det andre, trimming, eller bråkåte eksos, eller et eller annet sånt. Men når alt kommer til alt, det viktigste er å få det til å stoppe ordentlig, uten lekkasjer. Og så, for å få være sikker på at vi har fått det ordentlig på plass, at det kan være en liten kant eller noe sånt, så bruker vi bare en ringnøkkel. Den har ikke noen skarpe kanter noen veier, så den vil ikke rasere noe gummi. Og så legger man den bare på kanten rundt, sånn som her. På den ytterste kanten, pass på at ikke belgen er i mellom. Ja, for at den vil du ikke slå på, så slår du bare sånn forsiktig. Det er ikke noe makt som skal til. Det er bare for å være sikker på at den er helt plan underlaget, altså at den er helt ned da. Og igjen da, så er det litt riktig å ha en som er litt sånn avrundet, for at det er... Og jeg får jo ikke å komme til benk her inni her. Nei, og hvis den ikke er avrundet nøkkelen da, så er det fort gjort å kløpp. At det er en skarp kant som går inn på belgen da, og så må man gjøre det på nytt. Ja. Det kommer inn den nye setet du hadde ekstra deg. Og det er snedig. Det er aldri... Vi har jo ikke lyst til taket, ikke fått brukt for det. Nei. Men jeg vet ikke hvor mange ganger dere her har vært gjort det til å få biler, men så lenge det er mulig at de har det på lager, så kjøper jeg bestående 3 set i stand for 2. Ja. Da var dere på plass. Ja. Da skal vi prøve oss med litt trykkluft igjen, og så kjører de opp i toppen, tror jeg. Ja, for det hjelper jo lite om de ser bra ut, hvis de ikke virker. Og så var det som vi opplevde på de andre ringene, du, og så kjører den opp og ned noen turer før at den gikk jamt stemplene. Mm. Nå er det ikke sikkert at det skjer med en gang her heller, men gjør de ikke, så gjør vi det etterpå, for det er bare å gjenta det samme vi har gjort hele tiden. Nå bare press dem ned, kjører en trøkklok, skøt dem opp, og gjenta det til at de går jamt. Nå skal vi bare se etter og presse dem opp, så vi ser at støvmansjetten ligger. Der den skal ligge. Ligger jo greit, ja. Så den ikke ligger i klem eller noe sånt. Så da kjører vi bare inn klossen igjen. Og igjen da, husk på det å holde fingrene... Langt unna fatet. Ja, for at de smeller opp. Vi ser nå, hvis vi kommer litt nærmere enn inn her, ja. Så ser vi fort å vinke med det her på et normalt vis. Er du klar? Ja. Det er helt tatt inn her. Nei. Så jeg må prøve å... Hvis vi tar og vrir den litt sånn nå da. Da prøver jeg å holde litt annerledes. Det kommer nå. Det gjør det, ja. Ja, det er akkurat sånn som på andre kaliper. Der er det helt opp. Helt opp, ja. Og så er klossen løs. Ja. Det kan jeg demonstrere hvis du kjører på trykk nå. Skal vi se. Så
å få her i min, som har vært knappen. Så den ut. Da har vi kompressor en gang igjen. Ja, vi står heldigvis på samme rommet som dere vi er. Når han er da ferdig med levende sitt, så her nå da, for det ble så veldig fint ut. Ja, så nå kuker jeg. Så veldig fint ut da, så vil dere se her. Det ikke sikkert at dere ser det, men du ser at strømmekjøttene ligger litt oppå her. Det gjør den på begge to. Det det som så viktig da, men så kjører de opp. Da prøver man bare å så masse der her nedover sånn at den blir liggende jant. Før man presser den igjen, for at da vil herren her legge seg i det her trekspill. Sporesett som de er støpt til å gjøre. Ja. Så det litt viktig. Så da bare flytter de med fingrene litt sånn forsiktig rundt her, og nå ser dere at de ligger jamt og fint. Så da det bare for oss å presse dem ned, og så må vi kjøre den her inn opp og ned, sikkert en to-tre tur og til, ja. Før at det kommer bent. Men det tar vi. Det tar vi jo oppgave. Ja, det tar vi jo oppgave. Det bare å gjenta det, ikke noe spennende innhold. Nei. Så da har dere fått sett det. Ja. Det er egentlig en ganske enkel jobb, som alle sammen egentlig klarer å gjøre selv. Ja. Det er ikke noen grunn til å betale noen. Og så er det veldig delig. Veldig delig. Veldig, veldig delig. Dere var en E-350, sa du. Ja. En 2000-modell, dere her. En 2000-modell, ja. En 7-3 Powerstroke. Ja. Sånn. Man lager så mye rare navn på bilen. Ja. En E-350 Econoline Super Duty. Ja. Så 2000-modellen, og den kommer skivebremse bak. Så dere her kaliperen her, som er større inn i det mye europeiske kaliperet jeg er frem. Det er da bakkaliperen på den. Ja, og det er jo og derfor at den er brukt som trekkbil. Ja. Den har gode, store bremser, og den har en veldig god og stor maskin også. Ja. Så den drar med seg det meste opp bakken. Han er som et tog. Ja, han er det. Så da har dere fått sett det. Vi vil sikkert komme tilbake med noen andre videoer med noen andre type kaliperer og sånne ting. For å vise dere med handbrekk og litt sånn forskjellig, ettersom det dukker opp på oss. Ja. Så da vil vi egentlig takke for oss denne runden her. Ja, egentlig. Veldig gjerne abonner, lik og del. Kommenter, det er stas. Veldig bra. Og om det er noe annet enn kaliper for eksempel da, sånn småvideoer hvis dere synes at det var litt artig da, så ja. Ser dere her. Så er det noe annet dere vil se i forklaring på, så kan jo det henge at, ja. Vi skal prøve å dekke det meste etter hvert som det dukker opp på oss. Ja. Så da vil vi egentlig takke for oss nå. Ja. Og så ha det bra. Ha det bra.